Hei sånn folkens, velkommen tilbake igjen til Farming Simulator 2013. Vi går rett inn igjen i til Pleasant Valley. Siste episode så var vi da levert ifra oss en del barley. Og nå tenkte jeg, nå har jeg fylt traileren, vi bruker akkurat samme vognen enda. Jeg fylt den med wheat, og så har jeg kjørt bort til Larson Corn, er det det heter? Jeg tror det var det det heter. Så vi står klar der til å til å levere. Her ser dere. Det heter Larson's Grain. Men først og fremst så skal vi sette på her. Vi har en traktor til, hvor er den? Den er der. Skal vi sette på han også. Så kan vi hoppe tilbake igjen her. Så skal vi ta og tømme her, for til det kunne se i hvert fall, så var dette her, skal vi se, wheat. 11.32. Larson's Grain, 13.59. Åh! Uncle Tim's er faktisk best der også. Men jeg likte ikke å rygge der borte. Så vi tar det her på Larson's Grain. Så vi begynner å tømme. Få inn litt ekstra penger, så vi kan kjøpe oss trailere. Så tenkte jeg vi må jo stå og se hva de andre plassene er også. Så da skal vi kjøre fram den andre vogna her. Så begynner vi å tømme den. Så har vi 100.000, jeg vet ikke hvor masse vi måtte ha for å, skal vi se, Peterbilt. Ok, skal vi ha den? Nei, jeg tror vi må ha den altså. Ja, ser finere ut med krom der da. Så det er 85.000 der, og så er det bare 25.000 på disse her, ja. Ok, det tar jo ikke så veldig masse disse vognene her. Jeg lurer på om det var spennende å se om Peterbilten kunne ha kjørt den, for eksempel. Den koster 92.000. Så jeg lurer på om vi bare skal ta og kjøpe oss en Peterbilt. Ja, for vi har råd til den og en sandvogn. Skal vi se, no chrome. Og den er chrome og den er black. Kjøper den. Sånn. Så kjøper vi den. Da har vi 13.000 igjen. Nå skal jeg ta og bare kjøre ut denne her. Skal ta kjøre bort igjen til gården vår, før vi henter det. For akkurat denne er ganske grei å hente ting med når vi høster inn ting. Spennende så sjokolest det går med bilene, faktisk. Med trailer. Aldri prøvd det før. Hverken i når jeg har filmet, eller når jeg ikke filmet og har spilt spillet, så vet jeg, det er en del av dere som har lyst til at jeg skal spille Euro Truck Simulator 2, er det det?
Akkurat nå har jeg nok med 7 Days to Die og Farming Simulator her egentlig. Vi får se om det kanskje kommer noe, men akkurat nå så... Det kommer nok ikke noe helt enda. Arbeiderne mine står og jobber i hvert fall. Jobber på. Parkerer vi den her vi. Så skal vi ta og hoppe her. Det her. Wow. Det her er kult. Veldig kult. Ok, da... Skal vi ta og kjøre den her? Skal vi se. Vi må rett og slett ned igjen til gården, må vi. Ja, ja. Går fort og gjorde. Speilene funket ikke da. Det var jo litt teit. Er det her en gården vår? Nei. Kjører jeg rett vei nå? Kjem hit ned nå, vi skal ned der, ja. Ja, så jeg kjører delvis rett vei. Eller vi kan jo faktisk hente herifra. Så er her barley, corn, soybean, cotton, wheat, barley. Kan jeg gjøre sånn? Det kan jeg. Sånn, så skal vi ta og kjøre bort til Uncle Tim's, var det det? Bruker litt tid på å komme seg opp i spåfart, og så tar han av. En liten bugg akkurat der, men det går greit. Ganske kult innvendig her da. Kule biler ditt her faktisk. Snutebil. Det neste jeg skulle hatt soverom på baken. Det hadde vært kult. Men i forhold til hvordan vi skal bruke det her, så er dette her helt ok. Ok, nå lurer jeg bare på, hvordan skal vi gjøre det her? Vi må få snudd. Klarer vi å snu her inne? Kom igjen. Yes. Og lang i dine vogna. Så vi skraper litt borti, det gjør vi. Hadde det vært i Euro Truck Simulator, så hadde vi nok skadet lasta vår en del. Men så skal vi få ta og rygge den. Bye bye.
Ok. Nå er det begynt å bli gale her, merker jeg. Så få den inn i der. Får vi tømt den? Yes, we do. Skal vi se, numpad 5. Skjønte ikke helt den. Den funker i hvert fall ikke. Open. Aha! Her har vi ryggekamera. Kult! Nå ser vi tarpene av. Men det jeg lurte litt på, det var, hadde ikke vi en sånn lastestasjon her borte? Hvis jeg ikke husker helt feil. Fjerde det der nå. Der har vi noe. Der har vi brua. Så vi skal bort til den i hvert fall og kjøre over. Synes du mener vi hadde en sånn lastestasjon for oss her i nærheten. Dette er jo Pepsi. Det er litt kul denne brua her nå. Stoppskilt. Ja, vi brenner på vi. Tror ikke det er noe politi til å ta oss her. Her har vi lastestasjon. Skal vi se hva vi får tak i her da. Vi får ikke tak i noen ting. Vi kan bare tømme her, ja. Aha. Da, det var jo en liten bummer. Ja, men da får vi ta og snu. Og da lurer jeg på, vet du hva vi gjør? Vi tar oss en sightseeing-tur. Vi stikker videre ned gjennom, rundt byen. Ned gjennom her og ser hva alle disse spørsmålstegnene er, og P-O-N, sånne ting. Så vi kjører på. Keep on trucking. Jeg tror det blir veldig spesielt når vi skulle gått an og leid førere på lastebilene også, faktisk. Jeg tror det hadde vært en ting. I alle fall på et så stort kart som dette her, for hvis jeg måtte kjøre selv hver gang, så vil det ta en god del med tid før jeg får tømt ting og sånn. Så jeg vet ikke om det finnes mods i forhold til det. Jeg faktisk legger sjåfører på traktorer eller sånn som her, en Peterbilt. I forhold til å levere ting litt raskere. Så hvis det er noen som vet om det, så gjerne sier jeg for det. Hva var det som stod der? Ok. Skal vi se hva vi kommer til her nå. Det er han Benson's. Her ser det ut som det er bare en, et parkeringshus. Jeg har tatt en tur med ATV-en bort her.
Ja, tennisbane. Fotballbane er det. Så hvis jeg er tennisbane i begynnelsen. GPC. Dette her er bare en... En tomt, ser det ut som. Sånne her. Og her har vi... Hansons Feed Mill Ink Raindrops. Så det skal inn der. Hva mer får vi her på venstre side da? Oi! Det var bra å stoppe det. Venstre side er det bare en parkeringsplass med busstopp, ser ut som. PB, eller er det POB? Det er PNB Textiles. Hvor er det på deg? PNB. Der skal ha cotton, ja. Ok, selvfølgelig textiles. Forståelig nok. Kom igjen, opp i fart! Det var bare masse tomme lots her, ser det ut som. Her har vi... Biggs Sunflower Seeds. Så det skal nok ha sunflowers, tenker jeg meg. Alle disse spørsmålstegnene, det var jo litt kjipt da. Det er jo bare... Kan være at jeg kommer med modpacks som... Der de setter ting på disse her, jeg vet ikke. Det er jo bare tomme tomte, rett og slett. Vi kjører igjennom... Åh, vi kjører igjennom her. Ja, kan vi. Vent på. Åh, her er jo golfkortensen oppi her, faktisk. Her må jeg bare opp og sjekke litt. Ja, for her er bruene, ja. Stemmer det? Jeg lurer på om vi bare skal sette igjen vogna her. Det gjør vi. Så kjører vi kun med denne her. Her er bruene vi må, hoppe og bruke for å komme oss over på... Den riktige plassen. Her er golfkors, vet du. Aha. Ja, da vet du det. Det er noen kaksehus, skal jeg til å si. Villastrøk. Kjører her. Trailer over grinen, ja, det er jo bra. Men vi får fortsette. Kom oss rundt. Han var ikke alltid like lett å svinge denne her, merker jeg. Det var en bil også, ja. Så venter til jeg har snudd der. Ja, kan nok kjøre. Kom igjen. Så her har vi da Cargill. Ok. Her har vi noen små hus. Små hus, det er lave i forhold til alt det andre som der vi skal levere. Og det er Porky's Pig, ja. Ja, her tror jeg vi kan faktisk kjøpe gris. Og ha
Så dette her er faktisk smart sett. Nå så. Jep. Fork is big. Vi kan i hvert fall levere ting, tenker jeg. Så her er grass, hay, straw, silage og mixed feed, ja. Skal vi se P. Skal vi ta og gå på animals. Nei, vi har kun cow, sheep og chicken. Jeg vet ikke helt hva det der går på egentlig. Trodde vi kunne ha grisovnen. You breed them and you eat them. Get out. Skal vi se. Nå er spørsmålet, skal vi videre bort igjen her, for her er wood og willow. Vi tar oss en tur bort og ser her. Jeg vet at det der er noen modpacks i forhold til forestry og sånne ting. Så du kan kutte ned treet og sånn. Så det spørste om vi må se litt på det også, rett og slett. Jeg tror det hadde vært veldig gøy. Ja, jeg tror vi kjører opp her. Innmølla. Det vi skal gjøre, vi skal ta og parkere han her borte på denne... Hva heter det da? Den heter Milton's Trucking, er det vel. Det er litt artig her borte på Milton's Trucking. Her har de, jeg tror de hadde den andre plass også, men her har de i hvert fall vekte. Så du kan måle hvor tung bilen din er. Her. Tonn. 63,8 tonn selvfølgelig. Her er det, her kan du levere ting. Så her er det manure, chaff, sugar beets, potato. Så kan vi levere ting her, her kan vi få ut potato og chaff og de greiene her. Og der leverer vi det. Strawgrass. Ja, så her. Er det egentlig lett å få tak i ting? Man skal se her inne. Sikkert noe... Carrot og onions, ja, ok. Så det kjører vi ned her. Da har vi egentlig vært rundt hele kartet, i hvert fall. Så nå er han her ferdig, det er bra. Det er samme han. Så jeg lurer faktisk på om vi skal... Vi skal ha oss et nytt jord også. Vi må ha mer enn bare disse to her. Så det jeg lurer på da, det er om vi skal kjøpe
59. Eller er det teit? Skal vi se. Vi setter oss på ATV-en. 59. Det blir cirka her, tror jeg. Det er ganske stort, da. Spørs hva det koster, selvfølgelig. Vi har jo bare 88 dollar. 88 000 dollar. Det koster nok mest sannsynlig mer enn det. R. 500 000. Aha. Skal vi kjøre 28, da? Begynner med det. Det er jo ikke så stort, det, da. Vi kan se. Stikk opp der og sjekke. Her funker faktisk ikke beaconen på denne. Hornet funker, da. Så er 28. Jeg går den også rett bort. Så går den der. Så klarer vi denne bilen rett over i krysset. Her. 28. Dette her er 28. Ja, det er en grei størrelse på det, da. Men jeg tror ikke vi har råd til dette her heller. For å være helt ærlig. Nei. Ja, men da må vi bare få tømt litt mer. Og så når vi har gjort det, så får vi ta og komme tilbake igjen og kjøpe et jorda. Så det blir nok mest sannsynlig et eller annet jeg gjør i neste episode. Skal vi ta og prøve å få tømt resten her. Nå har vi 104 000 liter med barley. Ja. Hvis vi ikke kjøper, jeg lurer på, jeg skal prøve. Nå har vi 87 000. Vi må selge litt mer, selvfølgelig. Før vi kan kjøpe det jeg har tenkt å kjøpe. Men vi skal ta og få gjort det i neste episode. For nå nærmer vi oss en halvtime igjen. Og jeg vil helst ikke kjøre episoden noe lenger enn det. Så skal vi se. Wheat, barley. Hvor er barley? Det er bare litt der. Nei, så det begynner millet. Det er bare litt på hissiden, da. Korn. Sunflower. Barley. Da skal vi ha barley. Seriøst? Jeg har ikke fulgt bare det. 1%. Sånn. Bare jeg som ikke kom skikkelig på her, skal jeg si. Sånn. Så skal vi rett og slett bort igjen på til han onkel Tims. Det var onkel Tims det heter, sånn. Uncle Tim's er beste for wheat og barley. Så da kjører jeg bort der. Ja, det er vel egentlig ikke vits å... Det er ganske masse kjøring på dette mappet, merker jeg. Men det er jo ikke så rart, det er et ganske stort map. Får vi melding av hytt og pine her?
Så jeg kjører bort til Onkel Tim, kommer litt lasset her, og så sjåast vi egentlig i neste episode. Jeg tenker vi bare starter der borte i neste episode. Så trykk like på videoen hvis dere likte den. Abonner på kanalen, det setter jeg veldig stor pris på. Skriv gjerne i kommentarene hvis det er noe du lurer på. Som sagt, jeg er ikke alltid like rask til å svare på kommentarer, men bruker dere kontaktskjemaet på jpjp.com, så vil dere få svar litt fortere, for da svarer jeg direkte på mail. Det blir litt lettere for min del. Så dere får ha en fortreffelig kveld videre. Og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra! Ikke helt det heller. Se hva jeg er igjen. Jeg tror jeg vet om det er ganske bra ut. Vi skal springe videre ned her. Ned der, tror jeg det. Yes. De to husene her er ganske greie. De er såpass